Hei. Denne filmen her skal handle om grunnleggende omkrins og areal. Fra før så har vi lært at omkrins er rundt en figur og en nytte addisjon. Areal er et område inni figuren der vi må nytte multiplikasjon. Hvis vi ser her nede, så har vi formlene for omkrinsen av en trekant, firkant og en femkant. Vi navngir sidene for å kunne sette opp en formel. Så i en trekant så vil vi ha side A pluss side B pluss side C. Som et eksempel 3 cm pluss 4 pluss 5. Da hadde omkrinsen vært 12 cm. Samme hvis vi hadde en firkant, så har vi hatt side A, eller linje A, B og C og D. Vi plusser dem sammen. Og femkanten A, B, C, D, E. Ser vi her, så har vi i denne trekanten her side A og side B og side C. Så formelen vil være A pluss B pluss C, og da får vi 3 cm pluss 4 pluss 5. Det blir 12. I en firkant så vil jeg ha fått formelen A pluss B pluss C pluss D. Så plusser vi samme sidene, og vi finner ut at det blir 12 cm. Og sammen med en femkant. Og en sekskant, da har vi kommet til en F. Sjukant til en G, og så videre. Areal. Det er veldig viktig at vi skiller av omkrins og areal. Omkrins er omkring, rundt en figur. Areal er inni. Vi nytter multiplikasjon, og av og til må vi dividere litt. Svaret du får blir oppgitt i kvadrateining, altså centimeter i andre, meter i andre, kilometer i andre. Og formelen vil variere litt etter hva figur vi skal regne arealet for. Men tenker vi oss om, så er det egentlig ganske logisk. Ser vi på denne her. Her har vi et kvadrat. Vi har en grunnlinje her, som er 5 cm, og vi har en høyde som er 5 cm. Hvis vi skal finne arealet, så må vi gange denne linja med denne linja. Og får jeg da 5 cm gange med 5 cm, så får vi finne ut at det er 25 centimeter. Og i areal så får vi det i andre. Grunnen til det er at vi har 5 ganger 5, som er 25 centimeter. Og vi har centimeter ganger centimeter, som blir centimeter i andre. Vi kan jo se på et bevis her. Hvis vi har ganger denne siden med denne siden, og finner ut at det skal være 25 små kvadratcentimeter, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 10, 15, 20, 25. Det samme vil det gjelde for et rektangel også. Denne linja, grunnlinja, ganger høyde. Da får vi 6 ganger 3 centimeter. Da får vi 6 ganger 3. 6 centimeter ganger med 3 centimeter. 6 ganger 3 er 18. Og centimeter ganger centimeter er centimeter i andre. Så 18 kvadratcentimeter. Og da ser vi også, hvis jeg drar denne over, så skal det være 18 kvadratcentimeter inni her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jeg sa at vi av og til må dividere også. Ser vi på en trekant, så skal vi vite at en trekant er alltid halvparten av en firkant. Det skal vi prøve å bevise nå. Så vi må være helt klare på at en trekant er en halv firkant. For da kan vi bruke formelen nesten som i stad. Så ser vi hvis jeg drar vekk denne nå, og jeg snur den, så blir hele figuren her et kvadrat. Varierende av hva trekanttype vi har, så vil vi få ulike firkanter. Men
Hvis vi vet at trekant er en halv firkant, og vi vet denne siden her, som er 5 centimeter, ganger med denne siden her, som er 5 centimeter. Hvis jeg da hadde ganget det ut, så hadde jeg fått 25 centimeter, men da hadde jeg funnet ut hva denne figuren her er. Og nå skal jeg jo ikke det, jeg skal bare vite halvparten av den figuren. Derfor kan vi bruke formelen grunnlinja ganger med høgda delt på 2. Så hvis jeg gjør sånn nå, deler dette på 2, så finner jeg ut at det er 25 cm, 5 ganger 5 er 25, delt på 2. Da har jeg 12,5 cm i andre. Og da har jeg funnet ut hva denne figuren her er. Hvis jeg ikke hadde delt på 2, så hadde jeg funnet ut hva denne figuren hadde vært. Og så er det veldig viktig, vi kan ikke glemme å ta med eningene. Jeg har sagt at når vi regner areal, så får vi svar i andre. Det er en stor forskjell om jeg tar 6 ganger 3. For 6 ganger 3, det er 18. Det har vi jobbet med i første, andre, tredje, fjerde og sikkert litt i 5. klasse også. Forskjellen her er at 3 ganger 6, eller 6 ganger 3, det er 18. Men centimeter ganger centimeter gir centimeter i andre. Som betyr kvadrat centimeter. Ok, takk.